Tusen hjertelig takk. Da åpner vi for spørsmål fra salen, og det bare å tegne seg. Vær så god. Jeg synes faktisk også at det skillelinjen av og til er litt uproblematisk, for på noen områder, hvis du går tilbake igjen til 90-tallet, så begynte vi jo med det første på en måte arbeidslinjetiltaket. Det var å kutte stønaden til enslige forsørgere fra at du kunne gå 10 år til at du måtte, kunne bare gå 3 år, og så måtte du på opplæring og utdanning for å få det videre. Det ble jo båret gjennom av Arbeiderpartiet og Høyre. Fordi vi var enige om samme bilde, nemlig at dette er noe av det viktige. Og det anerkjenner jeg at Arbeiderpartiet har vært med på å si at, dette er en av fremtidsutfordringene våre. Hovedproblemet er jo at når vi har tatt noen saker og forsøkt å utfordre regjeringen, så for eksempel dette med rett og plikt til aktivitet, så svarer de med ett begrenset program for sosialklienter, hvor du skal få litt mer betalt hvis du går på det programmet som dreier seg om 5000 mennesker. For de tør ikke ta det store. Når vi snakker om basiskunnskap for voksne, så sier de seg enige, men de tar ikke tiltakene. Og derfor er det av og til vanskelig med dette med den politiske skillelinjen i denne sammenhengen. Fordi at de argumenterer ikke mot oss, men de gjennomfører ikke de forslagene som vi har foreslått. Og så tror jeg nok at perspektivet er, det er jo noe, er du opptatt av dette, eller er du ikke opptatt av dette? Jeg opplever jo at dette er et tema som i alle fall Høyre har jobbet veldig mye med de siste 4 årene. Men når vi begynte med arbeidet med NAV-reformen, på hovedlinjene knyttet til det. Men så tror jeg også dette at det skal alltid lønne seg å jobbe. Tørre å stille krav. Tørre å være tøff nok. Ja, altså jeg har vært på fattigdomshøringer nå. Og der er kravet at vi skal på minstestandard for alle som er på sosialhjelp eller annet, på SIFOs forbrukssatser. Da lønner det seg ikke å jobbe. Kommer ikke til å lønne seg for noen som har barn å jobbe på det. Jeg skjønner at vi skal slåss mot fattigdoms, særlig blant barn, og det er mange tiltak vi skal gjennomføre det. Men hvis vi ikke samtidig tør å stå på at det må lønne seg å jobbe, at det er at overgangen, hvis vi får et system hvor du ikke tjener på å gå ut i jobb, hvis ikke det på en måte blir en del av på en måte gevinsten med å gå ut i jobb, så får vi aldri dette til. Og der synes jeg ikke at de tør å være klare og tydelige i den diskusjonen. Jeg tror kanskje det viktigste. Og så føler jeg at denne årsaksprioriteringen, jeg tror et større skille er jo på en måte hvordan vi organiserer dette arbeidet. Ved at vi har dette skillet mellom privat og offentlig som går igjen som en ulikhet mellom regjeringsalternativene. For det vi vet jo at en del av de gode tiltakene som løfter folk videre, det har skjedd i privat regi, det har skjedd i frivillig regi, det har skjedd av mange andre krefter. Mens regjeringen er jo da bare opptatt av at det er NAV-systemet som skal ha kontroll over alt. Jeg tror ikke at vi får det til. Jeg tror du må tenke la alle gode krefter bidra. Men så er jeg enig med deg. Jeg tror vi kan være ærlige i norsk politikk at en av hovedproblemene til at dette ikke blir en voldsom stor konfliktdebatt, det er at det er vanskelig å finne akkurat hvor skillet går. Det er vilje til også å gå inn på denne internasjonale omleggingen av landbrukssubsidier, sånn at
Hvis jeg kan begynne med det siste, så synes jeg at altså, jeg jo for at kommuner har et eget engasjement. Jeg tror mye mer på den glødende kommunepolitikeren enn på den statlige reguleringen. Hvis du skal gjøre endringer, også på spørsmål knyttet til etiske normer. Jeg synes det en kjempefin sak. Det er mange ganger jeg har sagt det til når vi satt i regjering også. Det jo mye bedre for eksempel at en kommune lager sin egen gripende handlingsplan for rusomsorg, eller for eksempel etisk handel, eller annet, enn at det kommer et eller annet rundskriv fra toppen som noen som sitter på et kontor må forholde seg til, men ingen følger skikkelig opp. Derfor vi kan godt lage en nasjonal norm eller et eller annet sånt, men jeg mer opptatt av at den glødende lokalpolitikeren, så synes jeg at Kirkens Nødhjelp skal jobbe med de 430 kommunene. Jeg kan hjelpe med at det blir færre kommuner, men ikke nødvendigvis med å overstyre de mer. Og jeg tror faktisk at hvis vi hele tiden, alt vi ønsker skal skje gjennom at et eller annet byråkratisk rundskriv kommer, så skjer det mindre på det til slutt. Det tror jeg på en måte er litt utfordringen på noen områder, hvor vi lager mange sånne topptunge reguleringer overfor kommunene. Men når det gjelder spørsmål om bokser og reformer, ja, vi mener vi skal ha mindre både indirekte subsidier i verdenshandelen på landbruk, og direkte subsidier. Vi støttet jo opp under at vi skulle fjerne direkte subsidiene i landbruk. Det var jo ikke så vanskelig for Norge da, siden det bare drev seg om Jarlsberg, stort sett. Og så er vi jo opptatt av at vi skal ha et WTO-rammeverk for alle, og at vi må kunne gi betydelig. Men vi er jo også åpne for at vi kan gi mer på nasjonale åpninger. Derfor tok jo vi opp ganske tidlig i denne stortingsperioden og løfte også på å senke tollbarrierene for flere av de lavinntektslandene enn bare MUL-landene. Og det er jo blitt fulgt opp litt kortere enn det vi ønsket, men det er blitt fulgt opp, og Norge har jo da en mer liberal handel også for de som er nest lavest, men ikke helt nederst på landbrukssiden. Men hvis vi snakker om de absolutt fattigste landene, så har jo vi over lang tid hatt åpen handel med det. Jeg tror at for de fattigste landene, så dreier det seg også om at vi bruker bistand for at deres kapasitet til å eksportere øker. Fordi at de har problemer med å møte andre standarder som vi er opptatt av at vi skal ha. For eksempel matvaresikkerhet, sant? Altså alle disse. Og derfor så trenger de at vi har mulighet for langsiktige avtaler om kjøp, og at vi gir hjelp til at kapasiteten, for eksempel hygieneforholdene, blir bra nok, sånn at det ikke blir stoppet av matvaretilsynet når det kommer til Norge. Så jeg tror på en måte for de fattigste landene så er det en kombinasjon av handel og bistand som er viktigst for å løfte det. Men det er også en forståelse av at bistand må dreie seg om å bygge økonomien sånn at disse landene klarer seg selv. Ghana er i dag et fantastisk godt eksempel på et land som har utviklet seg de senere årene på en veldig positiv måte. Og en av de store ambisjonene til den forrige ghanesiske myndigheten var å bli mindre bistandsavhengig og mer egeninntektsavhengig.